Leksjon 1. Være vert med ynde og intensjon. Har du ofte gjester hjemme hos deg? Jeg er vertskap for gjester regelmessig og med vilje. Planlegger dere samlinger lang tid i forveien? Jeg planlegger de fleste arrangementer minst 2 uker i forveien. Foretrekker du intime middager eller større sammenkomster? Jeg foretrekker intime middager som oppmuntrer til samtale. Hvordan forbereder du lokalet før gjestene ankommer? Jeg rydder viktige områder og lager komfortable sitteplasser. Tar du hensyn til kostholdsrestriksjoner når du planlegger menyer? Jeg spør alltid om allergier og kostholdspreferanser. Lager du flere alternativer for forskjellige dietter? Jeg tilbyr vegetabilske, proteinfrie og glutenfrie alternativer. Hvordan skaper du en innbydende atmosfære? Jeg bruker varm belysning og diskret bakgrunnsmusikk. Bruker du formell borddekking til hver middag? Jeg reserverer formelle omgivelser kun for spesielle anledninger. Hvordan balanserer du formalitet og vennlighet? Jeg kombinerer elegante presentasjoner med avslappet samtale. Involverer du gjester i matlagingsprosessen noen ganger? Jeg inviterer nære venner til å hjelpe til for en mer sosial opplevelse. Forbedrer den tilnærmingen den generelle stemningen? Det skaper felles minner og reduserer stress hos verten. Hvordan håndterer du timing når du serverer retter? Jeg legger til rette for samtaler i kursene og tillater komfortable pauser. Lager du visse retter på forhånd? Jeg velger å lage retter på forhånd for å være til stede sammen med gjestene. Hvordan håndterer du uventede gjester som kommer tidlig? Jeg tilbyr forfriskninger og justerer timeplanen vennligst. Setter dere diskret husregler for gjester? Jeg kommuniserer praktiske forventninger på en vennlig måte når det er nødvendig. Hvordan forbereder dere soveplasser for gjester som overnatter? Jeg tilbyr rent sengetøy, tepper og et lite velkomstsett. Hvilke ting inkluderer du i en velkomstpakke? Jeg inkluderer vann, en laderadapter og en kort beskjed. Hvordan håndterer du kjæledyr når du har gjester? Jeg informerer gjestene på forhånd og sikrer kjæledyr om nødvendig. Spør dere gjester om tilgjengelighetsbehov? Jeg spør på forhånd for å sikre at hjemmet har plass til alle. Hvordan håndterer du sensitive temaer i samtaler? Jeg styrer dialogen mot respektfulle og inkluderende temaer. Arrangerer du noen gang kontroversielle debatter ved bordet ditt? Jeg tillater livlige diskusjoner, men unngår personangrep. Hvordan demper man spenningen hvis en debatt blir opphetet? Jeg bytter tema og inviterer til roligere bidrag. Setter du sammen spillelister som passer til ulike sammenkomster? Jeg lager spillelister som matcher stemningen og tempoet til arrangementet. Hvordan skaper du en minneverdig matopplevelse? Jeg fokuserer på presentasjon, friskhet og gjennomtenkte detaljer. Inkluderer dere kulturelle eller sesongbaserte temaer i menyene deres? Jeg innlemmer sesongbaserte råvarer og respektfulle kulturelle elementer. Hvordan imøtekommer dere barn på familiesammenkomster? Jeg tilbyr barnevennlige måltider og trygge lekeområder.
Setter du forventninger til bruk av elektroniske enheter? Jeg ber om bevisst bruk av enheter, oppfordrer til tilstedeværelse. Hvordan arrangerer du sitteplasser for å fremme livlig utveksling? Jeg blander personligheter og unngår å isolere roligere gjester. Tilbyr dere aktiviteter eller isbrytere for nye grupper? Jeg forbereder milde isbrytere og samarbeidsleker. Hvordan sørger du for at gjestene føler seg inkludert i samtalene? Jeg inviterer dem inn i temaer og stiller åpne spørsmål. Håndterer du alkoholforbruket ansvarlig på arrangementer? Jeg tilbyr alkoholfrie alternativer og overvåker inntaket diskret. Hvordan gjenoppretter du deg på en elegant måte etter feil som vertskap? Jeg beklager kort og retter opp problemer uten dramatikk. Ber du om tilbakemeldinger etter større forsamlinger? Jeg ber om tilbakemeldinger fra nære venner for å forbedre fremtidige arrangementer. Hvordan balanserer du gjestfrihet med personlige grenser? Jeg setter klare grenser for hyppighet og lengde på besøk. Liker du å være vert for nettverksbygging eller for fornøyelsens skyld? Begge deler, selv om meningsfull forbindelse gir den største glede. Hvordan håndterer du gjester som blir lenger enn de har tillatt? Jeg signaliserer forsiktig at kvelden er over og tilbyr hjelp med avreise. Gjør dere klare for gjester med allergier mot kjæledyr eller dufter? Jeg unngår sterke dufter og rengjør grundig på forhånd. Hvordan sørger du for at kjøkkenet går knirkefritt under servering? Jeg organiserer mise en place og verver en hjelper når det trengs. Outsourcer dere noen gang catering til store arrangementer? Jeg leier inn cateringfirmaer til store sammenkomster for å opprettholde kvalitet og ro. Hvordan skaper du en minneverdig avskjed for gjester? Jeg takker dem varmt og tilbyr rester eller en liten gave. Følger du opp med gjester etter en overnatting? Jeg sender en kort melding der jeg takker dem for selskapet. Hvordan får du gjestene til å føle seg trygge og respektert hjemme? Jeg kommuniserer tidlig og lytter raskt til eventuelle bekymringer. Tilpasser dere vertstilen for formelle kontra uformelle gjester? Jeg skreddersyr tone, meny og tempo etter anledningen. Hvordan administrerer du forsyninger og inventar for gjentatt vertskap? Jeg fører en sjekkliste over basisvarer og etterfyller dem jevnlig. Oppfordrer du gjestene til å bidra med retter i potluck-stil? Jeg inviterer til bidrag til avslappede fellesmåltider. Hvordan bevarer du personvernet når du har vært for venner? Jeg begrenser omvisninger i hjemmet og holder personlige områder private. Tilbyr dere stille stunder eller rom under lange sammenkomster? Jeg tilbyr et stillerom for hvile og refleksjon når det er behov for det. Hvordan håndterer du gjester som er politisk polariserte? Jeg setter grenser for samtalen og prioriterer gjensidig respekt. Arrangerer dere noen gang temaarrangementer for å skape begeistring? Jeg arrangerer temaer av og til for å introdusere nye ting og moro. Hvordan forbereder du deg på å være vertskap for internasjonale besøkende? Jeg tilbyr lokale guider, språkhjelp og kulturelle notater. Deler du husregler om resirkulering eller energibruk på en høflig måte? Jeg forklarer fremgangsmåten på en vennlig måte og gir tydelige instruksjoner. Hvordan navigerer du vertskapet under folkehelseproblemer?
Jeg følger retningslinjene, informerer gjestene og tilbyr sikkerhetsalternativer. Lager du ritualer eller tradisjoner for gjentakende sammenkomster? Jeg dyrker små ritualer for å styrke båndene i lokalsamfunnet. Hvordan balanserer du det sosiale livet med personlig nedetid? Jeg planlegger restitusjonsdager etter store arrangementer. Involverer dere gjester i bærekraftig vertskapspraksis? Jeg oppfordrer til gjenbrukbare tallerkener og minimerer engangsartikler. Hvordan håndterer du forventningene til tipsing eller betaling for måltider? Jeg avklarer høflige ordninger for delte kostnader på forhånd. Bruker du teknologi til å koordinere RSVPR og preferanser? Jeg bruker arrangementsverktøy for å samle inn kostholdsbehov og tidspreferanser. Hvordan opprettholder du eleganse uten overdrivelser når du har vært? Jeg fokuserer på kvalitet, ikke kvantitet, og bevisste detaljer. Hvilken kontroversiell vertsvane unngår du? Jeg unngår å publisere gjester uten samtykke på sosiale medier. Hvordan sørger du for at gjestene dine drar hjem med positive minner? Jeg dyrker varme, god mat og oppmerksom lytting. Hvilket siste tips vil du gi til nye verter? Planlegg nøye, vær fleksibel, og sett ekte kontakt i sentrum. Jeg vil være vert oftere og prioritere meningsfull gjestfrihet i alle sammenkomster. Leksjon 2. Det lokale bordet som sier mye. Hva er din lokale favorittrestaurant akkurat nå? Min favorittrestaurant er en liten bistro i sentrum. Hva er det som trekker deg tilbake til den bistroen? Maten er sesongbasert, fersk og omtenksomt anrettet. Endres menyen ofte? Kokken oppdaterer menyen med ukentlige markedsfunn. Hvordan påvirker det å endre menyen besøkende dine? Det skaper forventning og belønner gjentatte besøk. Er bistroen dyr eller moderat priset? Prisene er moderate og gjenspeiler ingredienskvaliteten. Synes du det er verdifullt med matopplevelsen? Ja, hvert kurs føles nøye komponert og rettferdig. Hvordan ville du beskrevet atmosfæren der? Det er intimt, varmt og stille sofistikert. Bidrar innredningen til stemningen? Minimalistisk treverk, dempet belysning og lokal kunst setter tonen. Forbedrer personalet helhetsopplevelsen? Personalet er oppmerksomme, kunnskapsrike og ekte. Hvordan beskriver servitører rettene til gjestene? De forklarer opprinnelse, tilberedning og foreslåtte kombinasjoner. Fokuserer bistroen på lokale produsenter? Den kjøper grønnsaker, oster og kjøtt fra gårder i nærheten. Påvirker det lokale fokuset bærekraften? Det reduserer mattransport og støtter regionale økonomier. Er det noen signaturretter du anbefaler? En salat med stekt rødbeter og en langtidsstekt lameragu skiller seg ut. Fortjener desserter på bistroen å nevnes? Olivenoljekaken med sitruskrem er uforglemmelig. Hvordan komplementerer vinkartet maten? Listen inneholder små produsenter og mange naturviner.
Velger du vanligvis vin eller alkoholfri vin? Jeg liker begge. Alkoholfrie kombinasjoner er kreative og balanserte. Tar bistroen seg godt av kostholdsrestriksjoner? De tilpasser rettet med omhu for glutenfrie og vegetariske gjester. Har du sett noen kontroversielle fremgangsmåter på restauranten? Det oppsto en lokal debatt om sitteplasser på fortauet og støy fra nabolaget. Hvordan reagerte restauranten på bekymringene fra lokalsamfunnet? De engasjerte naboer og justerte åpningstider og planløsninger. Har det kompromisset forbedret forholdet? Det lettet på spenningene samtidig som det bevarte sjarmen ved utendørsserveringen. Arrangerer bistroen arrangementer eller samarbeider kokkene? Den organiserer pop-up-middager og sporadiske gjestekokkeserier. Er disse arrangementene populære blant matentusiaster? De blir raskt utsolgt og skaper livlige kulinariske diskusjoner. Hvordan priser restauranten spesielle arrangementer? Prisene gjenspeiler sjeldenhet og produsentens involvering, og er transparente. Ser du noen gang kjendiser eller influensere der? Av og til, noe som har skapt blest og debatt på sosiale medier. Har den oppmerksomheten endret matopplevelsen? Det brakte nye kunder, men kjøkkenet beholdt standardene sine. Blir reservasjonene raskt fulle i helgene? Ja, reservasjonene fylles opp raskt, og planlegging er viktig. Foretrekker du å spise lunsj eller middag der? Jeg foretrekker middag for en avslappet opplevelse med flere retter. Hvor tilgjengelig er bistroen for nykommere? Den ønsker nysgjerrige gjester velkommen og forklarer menyer tålmodig. Oppfordrer prisene til hyppige besøk eller spesielle anledninger? Det passer for begge. Noen gjester spiser ukentlig, andre reserverer for milepæler. Hvordan er bistroen sammenlignet med større restauranter i byen? Det tilbyr intimitet og en oppriktighet fra gård til bord som store steder sliter med å matche. Har du lagt merke til noen trender som gjenspeiles i menyen? Menyen gjenspeiler en utvikling mot fermentering og matlaging fra rot til stilk. Setter du pris på disse kulinariske trendene? De gir en dypere smak og reduserer svinn når de brukes med omtanke. Hvordan håndterer kjøkkenet forsyningsavbrudd? Kokken improviserer og behandler begrensninger som kreative muligheter. Har du noen gang vært vitne til en inspirert kreasjon utenfor menyen? Ja, en spontan crudo med syltet sitron ble en umiddelbar favoritt. Hvordan gjenspeiler prissetting etiske innkjøp? Høyere anskaffelseskostnader balanseres av porsjonering og sesongvariasjoner. Engasjerer bistroen seg i lokalsamfunnet utover bespisningen? Den donerer overskuddsmat til nærliggende krisesentre og arrangerer matlagingskurs. Styrker disse tiltakene båndene til lokalsamfunnet? De bygger tillit og gjensidig støtte på tvers av nabolaget. Hvordan påvirker stamgjester restaurantens identitet? Lojale kunder former menyeksperimenter og kulturell tone. Har bistroen fått kritikerros? Den fikk lokale priser og gunstige anmeldelser fra regionale kritikere. Gjør kritikere noen gang et feilaktig bilde av stedets ånd?
Noen ganger fokuserer anmeldelser på trendighet snarere enn hjerte og håndverk. Hvordan påvirker de ansattes moral matopplevelsen? Fornøyde ansatte skaper bedre service og en mer innbydende atmosfære. Investerer eieren i opplæring og velvære for de ansatte? Ja, rettferdige lønninger, forutsigbare timeplaner og utvikling er viktige der. Er kjøkkenet åpent slik at gjestene kan se på det? En delvis innsyn i passet viser respekt for åpenhet. Endrer det å se kjøkkenet din verdsettelse? Å observere håndverk fordyper respekten for teknikk og arbeidskraft. Hvordan håndterer bistroen kritikk fra gjester? De lytter, ber om unnskyldning når det er berettiget, og løser problemet raskt. Har menyen noen gang skapt kontrovers for kulturell appropriasjon? Det oppsto en diskusjon om autentisitet og respektfull tilpasning. Hvordan håndterte kokken den sensitive kritikken? Kokken inviterte kulturrådgivere og justerte oppskrifter for å hedre opprinnelsen. Tilfredsstilte den responsen kritikere og medlemmer av lokalsamfunnet? Mange satte pris på ydmykheten og engasjementet for respektfull praksis. Anbefaler du å prøve sesongbaserte smaksmenyer der? Jeg anbefaler smaksmenyer for å oppleve kokkens fulle visjon. Hvor lenge varer vanligvis et smaksprøvermåltid? Det varer rundt 2 timer og går i et rolig tempo. Liker du tempoet i kursene? Rytmen tillater samtale og bevisst smaking mellom rettene. Hvordan er prisene for smaksmenyer sammenlignet med å bestille la carte? Smaksprøvermenyer gir større verdi for kuraterte, helhetlige opplevelser. Ville du spist der alene, eller foretrukket du selskap? Begge deler, alene føles det reflekterende, med selskap blir det festlig. Har du rom for å gi tilbakemeldinger direkte til kokken? Noen ganger skriver jeg en lapp eller ber om å få snakke kort hvis det passer. Har kokken noen gang besøkt bordet ditt? Kokken hilser av og til på gjestene og forklarer inspirasjoner. Gjør den personlige oppmerksomheten måltidet bedre? Det skaper forbindelse og verdsettelse av kulinarisk intensjon. Er det kontroverser rundt bordomsetning og reservasjonsregler? Det er en viss debatt om rettferdighet i å bestille plasser med høy etterspørsel. Hvordan håndterer bistroen rettferdige reservasjoner? De reserverer en andel for drop-in-bestillinger og forskyvningsbestillinger på nett. Synes du små restauranter burde være mer høylytte på sosiale medier? De bør kommunisere åpent uten å ofre autentisitet. Hvordan balanserer bistroen popularitet med nabolagets innvirkning? Den modererer timer, fremtvinger respektfull utendørs oppførsel og engasjerer naboer. Vil du anbefale denne bistroen til språkstudenter som besøker byen? Ja, det tilbyr et innbydende miljø og tålmodig personale for ikke-morsmålstalende. Hvilket siste råd vil du gi til førstegangsgjester der? Reserver tidlig, nevn kostholdsbehov, og kom klar til å nyte sakte. Jeg skal bestille bord denne uken og oppleve bistroen selv. Leksjon 3. Kunsten å bytte. God ettermiddag, Anna.
Har du noen gang tenkt på handelstjenester? God ettermiddag, John. Jeg har hørt om det. Det høres spennende ut. Mange i nabolaget mitt tilbyr byttehandel. De utveksler ferdigheter uten penger. Det er interessant. Hvilke typer tjenester utveksler de? Noen tilbyr hagearbeid i bytte mot reparasjoner i hjemmet. Andre bytter matlaging mot veiledning. Det høres ut som en rettferdig ordning. Hva synes du om den? Jeg tror at byttehandel fremmer bånd i lokalsamfunnet. Det bygger tillit blant naboer. Jeg er enig. På en måte eliminerer det behovet for kontanter. Nettopp. Har du noen gang deltatt i slike utvekslinger? Jeg har ikke det, men jeg synes konseptet er fascinerende. Det kan være en vinn-vinn-situasjon. Alle tjener på det uten å bruke penger. Hvordan begynner man å bytte? Hva er de første stegene? Først identifiserer du en ferdighet. Deretter søker du etter noen som trenger den ferdigheten. Det gir mening. Hvem initierer vanligvis disse handlene? Det starter ofte med en samtale. Noen uttrykker et behov, og ideene flyter. Har du noen gang startet en byttehandel? Ja, jeg byttet en gang webdesign mot maletjenester. Det høres produktivt ut. Hvordan var opplevelsen? Det var givende. Begge parter var fornøyde med resultatet. Hva er vanlige utfordringer ved byttehandel? Miskommunikasjon kan oppstå. Forventningene må være tydelige. Det er sant. Det er viktig å diskutere vilkårene på forhånd. Absolutt. Å sette grenser beskytter begge parter. Har dere opplevd noen tvister under en byttehandel? Heldigvis ikke. Vi hadde alltid åpne samtaler. Jeg liker den tilnærmingen. Den fremmer en positiv atmosfære. Det gjør det absolutt. Tillit er avgjørende i disse transaksjonene. Hvilket råd ville du gitt til noen som er interessert i byttehandel? Jeg vil anbefale å starte i det små. Bygg opp erfaring gradvis. Det er et klokt råd. Lær av hver erfaring. Ja, og ikke nøl med å stille spørsmål. Kommunikasjon er virkelig nøkkelen i slike arrangementer. Det sikrer klarhet og bidrar til å unngå misforståelser. Tror du byttehandel vil bli mer populært? Jeg tror det kan hende, spesielt ettersom folk søker alternativer til kontanter. Det er et interessant poeng. Økonomien svinger tross alt. Nettopp. Noen synes byttehandel er mer stabil under økonomiske nedgangstider. Det er fascinerende hvordan folk tilpasser handelsmetodene sine. Ja, det er sant. Byttehandel gjenspeiler kreativitet i problemløsning. Hva er den mest uvanlige byttehandelen du har hørt om? Jeg hørte en gang om noen som byttet en gitar mot rørleggertjenester. Det er overraskende. Det ville jeg ikke ha tenkt på. Det viser hvordan ulike ferdigheter kan skape unike utvekslinger. Jeg liker det perspektivet.
Det gjør byttehandel mer attraktivt. Det gjør det absolutt. Det finnes utallige muligheter innen trading. Så, vil du si at byttehandel er kommet for å bli? Jeg tror det vil fortsette å utvikle seg. Folk vil alltid søke verdi. Bra sagt, John. Jeg gleder meg til å utforske dette konseptet mer. Takk, Anna. La oss fortsette samtalen i fremtiden. Leksjon 4. Viktige nødartikler for alle hjem. God kveld, Anna. Hvordan har du det i dag? God kveld, John. Jeg har det bra, takk. Hva med deg? Jeg har det faktisk bra. Har du noen gang tenkt på beredskap? Ja, jeg har vurdert det. Det er avgjørende å være forberedt på uventede situasjoner. Ja visst. Det kan utgjøre en betydelig forskjell i krisetider. Hvilke ting mener du er nødvendige å ha hjemme? Jeg synes førstehjelpsutstyr er viktig. De kan behandle mindre skader effektivt. Det er et godt poeng. Et førstehjelpsskrin er et must. Hva annet? Ikke-bedervelige matvarer er livsviktige. De holder deg i gang i nødstilfeller. Absolutt. Hermetikk og tørket mat ville hjelpe mye. Vann er også avgjørende. Det er livsviktig for å overleve. Ja, det er sant. Man bør lagre nok vann til å vare flere dager. Lommelykter med ekstra batterier er også viktige. De gir lys når strømmen er borte. Det er sant. Det er urovekkende å være mørke under en storm. Dessuten kan en batteridrevet radio holde deg informert i nødstilfeller. Utmerket idé. Det er viktig å vite hva som skjer utenfor under en krise. Verktøy som en hammer eller en skiftenøkkel kan også være svært nyttige. Det gir mening. Det å kunne fikse ting i en nødsituasjon er avgjørende. Synes du det er nødvendig å ha tepper? Ja, absolutt. Tepper gir varme og komfort i vanskelige situasjoner. Jeg tror også at en fløyte kan være verdifull. Den kan signalisere om hjelp. Det er et interessant poeng, John. Det kan virkelig tiltrekke seg oppmerksomhet. Har du tenkt på å oppbevare viktige dokumenter? Ja, det er lurt å ta vare på kopier av viktige dokumenter. De er vanskelige å erstatte. Nettopp. Det kan gjøre en stressende situasjon mindre kaotisk. Jeg lurer på om folk ofte overser disse tingene. Det er mulig. Mange vurderer kanskje ikke viktigheten av dem før det er for sent. Hvordan kan vi oppmuntre andre til å forberede hjemmene sine? Jeg tror utdanning er nøkkelen. Deling av kunnskap kan motivere til handling. Det er en flott idé. Å arrangere workshops i lokalsamfunnet kan øke bevisstheten. Ja, det er sant. Diskusjoner kan opplyse mange. Jeg vil gjerne bli med på slike initiativer. De er gunstige for alle. Sammen kan vi skape et tryggere miljø for lokalsamfunnet vårt. Jeg er enig. Beredskap er et delt ansvar.
La oss begynne med å spre bevissthet blant vennene våre. Ja, la oss prioritere det. Alle fortjener å føle seg trygge hjemme. Jeg synes denne samtalen har vært ganske opplysende. Jeg er enig, John. Takk for innsikten din. Takk, Anna. La oss fortsette å dele kunnskap i fremtiden.